Jeg skal gjerne se den filmen. Ja, det har vi ikke sett. Ja. Det sånn dere... Ja, det stemmer. Ja, det var på liksom... Det var på ungdomsklubben. Ja. Og... Da var han sammen med hun som vi refererte som Silje. Nei. Julianne. Ja. Eller Alfhild, da. Alfhild. Og da skulle liksom de inn på et rom, da hadde vi rigget da med masse skjulte kameraer. Ja. Altså kameraene var liksom type 95 da, liksom så store. Ja, sånne svære kassetapes, videospilleren liksom. Tre stykker da som stod strategisk plassert i rommet. Du skulle liksom filme han da, liksom prøve seg på henne, det var jævla moro. Hun så jo at det var kameraer fra alle kanter, men hun var jo ikke med. Da. Faen, jeg gjorde det skjærlig da, sånn bare, jeg hadde hjemme alenefest da, på dritlig, sånn da. Da var jeg 18 eller sånn, så hadde jeg liksom, så var det en kompis av meg, så bare, ah, får du noe rommet ditt, eller? Så bare, ja, helt fett, liksom. Jeg hadde jo montert kamera og bare lagt litt noe over, ikke sant? Og i en time, så hadde man den samme stillingen i en time. Misjonær da, han bare lå der og hele tiden. Det var ikke noen sånne der... Andre ting, nei. Nei, det var bare det samme hele tiden. Det var morsomt uansett å sitte og se på det, men... Faen. Hvor kult det er å se kompisen, så. Det var litt morsomt å bare kødde til det. Vi satt jo mange andre og så på der og lo, liksom. For det var liksom sånn der... Ærlig. Det er det som snakker om nå. Nei, ingen. Det var ikke noe viktig. Samtalen var egentlig stoppet opp for lenge siden. 2007 har vært et veldig bra år, på både gode og onde måter. Jeg har finnet kjærligheten i livet mitt, og jeg finner ut hvem jeg skal satse på, hvem jeg ikke skal satse på videre, for å si det sånn. Det har vært... Jeg gleder meg til 2008. Også både yrkesmessig også. Yrkesmessig, ja. Jeg er ferdig med en stor epoke som selvstendig næringsdrivende. Ja. Anders og Andy kriger om hverandre. Hvem som skal ha mest makt ja. Av hvem av dem. Er det Anders den snille, eller er Andy den... Er det jeg snakker om? Ja. Ja, da. Nei. Konseptet Anders-Andy... Det er to litt forskjellige ting. Ja, men det er det som er morsomt med Andy, er fordi at... alle har en person inni seg. Som man er foran speilet, for eksempel, har lyst til å være som man fantaserer når man er i dusjen, altså. Jeg skal ikke få meg der med klespørsmål. Nei. Jeg har en sånn person jeg har lyst til å være. Jeg har vært med for eksempel algoritms eller gjort andre ting, som... Jeg har hatt muligheten til å være den personen som alle andre også har lyst til å være, men ikke tør. Men jeg har kunnet tiltre meg den rollen, liksom. Og det er det som har vært det beste. Og det er det som, men noen ganger så har tatt Andy tatt litt over opp. Lev sitt eget liv. Elefantstanga. For eksempel. Eller bleie. Kjoler. Altså, jeg tror alle mennesker egentlig har gått av, har en sånn der... Ja, alle har en andre inni seg. Bad boy, liksom. Kanskje det er ikke mer enn to jenter av livet. Jeg har sett ut så... Ja, men det er sant, ja. En eksamen min, hun... ble sammen fordi hun trodde jeg var noen annen enn det jeg egentlig var. Altså, hun... Du ser så fæl ut, men i bunn og grunn så er det liksom... Ja, men... så... som sagt, som han sa, at... De tre siste år på barneskolen. Heldigvis så ble jeg trommerslager med litt, og det fikk interesse på forno. Ja, men liksom, det er... Du skal faen ikke si noe der, altså. Det skal skummelt på å spille. Du skal holde så kjeft, ass. Men... jeg er gutt! Klart for interesse for porno! Porno? Ja, jeg hadde vel det på ungdommer litt grann på ungdomsskolen. Du har med alle sine stabber 2 meter høy på noe der. For det verste, når morra din var borte en uke, så hadde du tatt porno på deg utover hele gulvet ditt. Det var en sånn der porno... pornorom, men med trommesett på. Det er sant. Fett. Det morsomste var at jeg fikk faktisk på barneskolen, så vi var en av de første som fikk kabel-TV eller sånn der TV-1000 med bomfilmer i bygda. Ja. Så de på skolen min, de betalte meg 50 kroner og en videokassett, så da tok jeg opp på pornofilmer. Ja, på barneskolen. Så jeg tror jeg lagde 7-8 filmer. Eller, ikke lagde da, men jeg tok opp. Det var jo da... Du lagde pornofilmer? Nei, altså, jeg tok opp på TV-1000.
Det var 7 eller 8, jeg husker ikke. Og så jeg så og sa, ok, jeg skal ha en opptakstape på, 50 spenn, tror jeg. Eller jeg ga ikke betale på, svetten. Så fikk de det videoen etter, dagen etterpå. Det kunne bursdagpresangen min. Som du og Arne ga meg. Hei, hør her da, du! Det bandet ditt, vet du. Ja, nå er det en som har slått meg. Og ved høytaleren. Å ja! Det stemmer det. Da du ble 16 år, ja, så hadde vi lyst til å fortelle det da til folk, men... Jeg så, hater bursdagen min, det må jeg bare fortelle. Jeg, altså, jeg snakker ikke med noen og forteller ikke når jeg har bursdagen. Nei, så... Jeg vet om det er bursdag, ja. 6.6.06. Ja, fortell. Nei, så det liker jo ikke at folk skulle vite bursdagen min, og da fant jo jeg og Arne ut at vi skulle liksom sørge for så alle fikk vite det. Så vi da rett og slett... På morgenen på 16-årsdagen min. Yes, rett og slett. Første friminutt. Første friminutt, klokken 8:05, da... Sa kalenderen ikke til meg. Bare sitt her på benken du, Anders, så skal vi gå og hente en overraskelse til deg. Og det vi gjorde da, da gikk vi inn på... Benken er på skolegården. Ja. Der er 300 stykker. Ja, bare sånn bort i andre enden. Og så gikk vi da inn på lærerværelset, og så spurte jeg, kan vi få lov til å bare sende en liten hilsen til kameraten vår? Og så sa vi da inn i callinganlegget til hele jævla skolen. Skål! At... ja, og så sang vi bursdagssangen, gjør vi ikke det? Mm-hmm. Jo, vi sang bursdagssangen på callinganlegget. Hei, hilsen til Anders! Med litt sånn der stemme som... Og så sang vi hele bursdagssangen og sa jippi, Anders er blitt 16 år og flott på. Og så hørte vi bare sånn kjetting langt litt i fjernet, for da han hadde langt hår og bukser som begynte på knærne. Ja, så hadde han kjetting da som hang der, så du hørte litt sånn litt sånn bjelleklang kjetting. Så du hørte bare kjettingen i det fjernet, og så ser vi bare Anders ut av vinduet. Kommer løpende, og da måtte vi bare evakuere. Jeg har aldri løpt så fort i ditt liv, tror jeg. Nei, det var det jeg trette. Jeg merket det før vi sitter. Det er en Vilma med masse langt hår og kjetting. Løper etter det her. En by, Trondheim City, følg med.